Yes, shaken in them boots. Vi begynner med introen på 32 tellinger først. Det skjer kun én gang. Det går slik. På 1, 2 og 3 og 4. 5, 6 og 7 og 8. Krasslapp. 1, 2, chassé. 3 og 4. 5, 6, 7 og 8. Pyrit. 2 halver. 1, 2, 3, 4, jazz squats, 5, 6, 7, 8, cross pipe, 1, 2, 3, 4, jazz squats, 5, 6, 7, pluss over på 8. Så kjører vi selve dansen, 48 tellinger, begynner med chassé, på 1 og 2, kick for cross på 3 og 4, 5 og 6 mot 7, 8. Shuffle, shuffle, 1 og 2, 3 og 4, fram, snu en halv, 5, 6, snu en halv igjen, 7 og en kvart, 8. Så har vi crossrock, 1, 2, 3 og 4, crossrock, 5, 6, slide på 7, inntil på 8, touch inntil. Så har vi kick, og touch, og kick, step, step. Og det blir på telling, 1 og 2 og 3 og 4. Cross, eller rock fram, 5, 6, shuffle. 7 og 8, fortsatt halv shuffle, på 1 og 2, bakside kryss, 3 og 4, rock ut til side, 5, 6, bakside kryss, 7 og 8. Så stepper vi en kvart fram, på 1, ut til side 2, ut til side igjen 3, og frem på 4, sett frem foten, 5, og 6, og 7, kne inn, og 8. Så hvis vi tenker litt fra boksa der, på 1, 2, 3, 4, 5, og 6, og 7, og 8. Legg nummer 2, begynner med 2 ganger, 1 og 2, 3 og 4, 5 og 6, 7 igjen, 1 og 2, 3 og 4, 5 og 6, 7, 8. Så danser vi videre, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 og 4, 5, 6, 7, 8. Og på sveien, på frambeien igjen, er det resten av nummer 2 og siste.